Yes, velkommen til Bodø Glimts pressekonferanse dagen før kampen mot Klubb Brygge på Aspmyra. Malene og Vilde er i rommet med mikrofoner, så vent til dere har fått mikrofonene de før dere skiller spørsmålene, sånn at alle som filmer det her til TV får lyd. Vi tar spørsmålene til Brede først, sånn at han kan gå og fortsette ettermiddagen sin, så fortsetter vi med spørsmålene til Kjetil etter det, så da er det bare å fyre løs i et tegn ved spørsmål. Hva mener jeg etter med det? Den tar vi hensyn til senere, tror jeg. Ja, TV 2. Eller VG først, ja. Hva slags dialog har du hatt med Hugo og Philip før matchen? Ingen nærmest. Overhovedet. Hvorfor ikke? Nei, jeg vet et par av guttene som har snakket litt, men det ja, Hugo har vel strengt at ikke prate helt tatt etter en dro. Vi var gode venner når han var her, og så etter det så er det bare sklid helt ut. Er det liksom noen keen mentalitet på mot gamle Nei. Kamerater? Ikke noen klemming i garderoben nå? Jo da, Hugo rakk å bli godt kjent og glad i Hugo, så det blir artig å se igjen. Nusa er jo ikke med, men han var jo her en gang på Aspmyra, da fikk jo du oppleve han på nært, og han dro seg vel inn der og bøyde den i krysset. Hvordan husker du han som 16-åring her? Det tror jeg ikke jeg har spilt den kampen, gjør jeg. Mener du husker at det var nummer 18 på ryggen der? Da? Ja, ok. Nei, det husker jeg ikke. Jeg husker målet, men det har ikke voldsomt. Altså, sett den på TV, han ser jo bra ut. Det er ikke noe tvil om det. Det har vært en del diskusjoner rundt med supporter, oppvarming og G-felt og så videre. Hvor mye har du fått med deg, og hva er ditt syn på den konflikten som er der nå? Nei, akkurat det har ikke jeg så voldsomt mange kommentarer til. Jeg synes jo Erlend har gjort en fin jobb, så er det jo synd at hvis han føler at det har kommet noen kommentarer som ikke skal komme, og så samtidig så synes jeg jo Jefelt jo lager voldsomt bra stemning, så ja, det er vanskelig for meg å se at jeg foretrekker det ene eller det andre. Til slutt, står Solbakken sier i dag at han har kommet ut av skapet som var motstander. Hva er ditt syn på det nå etter at dere har opplevd det her på norsk jord en stund? Nei, jeg er ikke den som er størst motstander av det, for jeg tenker det virker jo som det å komme for å bli og drive og jobbe imot det da, det tror jeg er meningsløst. TV 2, hvis ingen av spørsmålene dine ble tatt da. Det er masse, men vi prøver likevel. Hvordan matcher selv for deg i morgen? Det er jo et europeisk godt lag som tør å gå ut og angripe dette her. Hvordan match blir det? Det er jo et spørsmål som er litt vanskelig å svare på sånn på forhånd, ja. Men klart vi forventer jo et lag som kommer med voldsomt offensiv kraft. Altså de har enkeltspillere som kan skape ting alene, og så blir det spennende å se hvordan vi håndterer det, og så samtidig så vet jo vi at når vi får kampene inn i vårt spor og begynner å dominere, så er vi jo vanskelig å ha med å gjøre. Da. Så jeg tipper du får to lag som kommer til å prøve å dominere. Jeg har snakket litt om det defensive. Det Glimt har ikke jobbet noe spesielt med det inn mot denne kampen. Gjør vel det gjerne foran hver kamp, men noe spesielle grep foran kampen i morgen? Ja, vi jobber jo på en måte litt forskjeller blir det jo inn mot hver enkelt kamp, men akkurat detaljer skal ikke jeg komme her. Men så klart ja, nei, men vi har sluppet inn litt for mye mål jevnt over, egentlig litt for enkle mål i hele år, så vi har snakket om det, og så er det mye kamper, så det liksom begrenser hvor mye du faktisk får jobbe med det, i hvert fall med høy intensitet ut på feltet, så, men vi har noen plan. Stian A. Dere har jo endret litt i pressspillet i det siste, i frontredet. Hvordan har det merkes for dere bak? Nei, det har jo ikke suttet helt perfekt etter vi gjorde det eller, men jeg synes uten tvil at vi har tatt steg og at vi er på en god vei, og så er det fortsatt mye å jobbe med, både i det høye presset og ellers i forsvarsspillet vårt. Det at det er kunstgress, tror du det er noen fordel? Ja, det tror jeg åpenbart at det er, så jeg har meldt god nordnorsk høstvær i morgen, har jeg hørt, så jeg tror det kan bli bra. Flere spørsmål til Brede. Bodø nå.
Brede, dere har tapt kun 3 hjemmekamper på 4 år i Europa. Hva er egentlig den største forskjellen på det å spille på Aspmyra og på bortebane i den europeiske turneringen? Nei, det er et godt spørsmål. Jeg tror jo et hvert lag som får den stemningen det gir å spille på hjemmebane i Europa, kommer til å ha en liten fordel. Det gjelder også, og så er jo vi kanskje litt bedre på kunstgress enn på gress. Vi er mer vant til det, så ærlig må det jo være. Og så møter jo 2 tidligere gode lagkamerater. Betyr det noe ekstra å ikke tape akkurat den kampen her? Nei, jeg har ikke tenkt på det overhovedet. Vi har hatt samme fokus som alltid, og så, som sagt, så gleder jeg meg til å treffe både Filip og Hugo. Ok, det ser ikke ut som det er flere spørsmål til Brede, så da kan du få lov til å gå. Takk skal du ha, Brede. Så beveger vi oss over til Kjetil, spørsmål fra Nettavisen i midten her, Vilde. Hei, Kjetil. Nå svarte jo Brede litt på det, men jeg snakket med Ståle i går, som sa at han har vendt seg fra å være positiv til VAR til å bli motstander av det. Mye på grunn av at han mener noe av autoriteten til dommeren forsvinner. Han liker at når dommeren peker på midten og linjemannen på midten, så da er det mål for han. Hva er din reaksjon? Du vil ha meg ut av skapet, forstår jeg. Nei, det vet jeg ikke. Din ærlige mening om det. Jeg kan komme ut av skapet, men ikke på VAR. Nei, det. Jeg forstår jo veldig godt hva han mener, men jeg er ikke der. Og det er, jeg tror bare at VAR gjør, det er noe med fair play, og så er det mye med VAR vi kan diskutere. Men jeg tror at når VAR får utvikle seg sammen med dommerne, og at det blir brukt på riktig måte, så tror jeg det gjør fotball mer rettferdig. Og det er for meg et viktig grunnprinsipp i forhold til hva som er hensikten med VAR. Så der er jeg, og så tror jeg at vi må være litt tålmodige. Og det er akkurat som vi utvikler mennesker og sporten, alle ting, så tar ting litt grann tid. Nå fikk vi fra Premier League den situasjonen med Liverpool som er veldig spesiell. Altså, hva blir brukt på en feil måte? Men jeg holder meg i skapet. sånn er det. Så har det vært opptakten, i hvert fall i Bodø, blitt preget av Erlend Osnes som trakk seg som publikumsoppvarmer. Nå har dere initiert et møte som klubb på fredag. Hvordan stiller du deg til det bråket, så kallet, som har vært inn mot den kampen her? Ja, nei, jeg synes jo i utgangspunktet at det er utrolig dumt, synd. Og så blir det veldig sånn for meg, det blir veldig generalisert. Fordi at av de som møter opp på Aspmyra, så er de fleste flotte folk som støtter laget og ønsker å skape en god stemning. Erlend kom inn, og det er litt sånn grunn for han kom inn. Det var jo tilbake til koronatiden, når det var 200-600 tilskuere for på en måte prøve å skape den stemningen den gangen. Og så har jo det på en måte blitt en greie av det å lage stemning på kamp. Og så tror jeg noen på J-feltet glemmer at Aspmyra er ikke verdens mest moderne stadion. Så det akustikken på den stadion er ikke veldig god. J-feltet er ekstremt flinke. Men jeg tror det er en del andre folk som han gjør en stor nytte for. Og så kan man være uenig om ting. Og så er det der måten vi kommuniserer på. Altså drittpreik, mobbing, skikanering, det er helt håpløst for en person som har et stort gult hjerte og stiller opp på frivillig basis for Glimt. Det synes jeg er ekstremt synd at ikke vi kan. Jeg synes det er helt på sin plass å debattere om det trengs noen til å skape stemning utover de som er på kampen. Det er en interessant debatt, men det må være mulig å skape en debatt i en saklig tone. Så utover det skal andre i klubben få ta seg av den problematikken, og så tipper jeg at som alt annet så pleier det å ordne seg ganske greit, og at vi legger ting bak oss. Og nå kjenner jeg Erlend så godt at jeg tror at han er så robust at han
går fint videre, og så synes jeg det har vært veldig fint at han har gitt beskjed og sagt at han på en måte et sted går grensen, og det støtter jeg han veldig. NRK. Når dere inn i et gruppespill atter en gang, hvor føler du dere står nå i høst i forhold til de tidligere gangene dere har vært i et gruppespill? Ja, det synes jeg er et veldig godt spørsmål. Det er vi litt spent på selv. Og den kampen vi får i morgen mot et veldig sånn spennende lag, et lag med stor potensial, et lag som har likhetstrekk som Glimt, en tydelig innarbeidet spillestil med spillere med stort, stort potensial, så blir det egentlig litt, det svaret får vi litt i morgen. Hvor er vi i forhold til Europa-Glimt? Europa-Glimt har en litt uredd tilnærming, tør å være oss selv. Også er Europa-Glimt som Glimt ellers ganske offensivt. Og så må vi finne balansen i dette. Og så møter vi et ekstremt godt offensivt lag. Det blir spennende å se hvor god er vi defensiv. Og så er de to lagene litt like, for det at det er to lag som er bedre offensivt enn defensivt, synes jeg. Så det er egentlig en herlig test. Svaret får vi i morgen. Begynner kampen 7:15, eller ikke? Ja, det stemmer. Så klokken 7:15. Et til fra NRK. Eller var det tomt? Nei, jeg fikk egentlig svar. Ja, det var godt svar. Ja. Takk, Bjørn. Brygge med 4 strake uavgjort nå. Hva har du på en måte gjort opp av meninger rundt det du har sett av dem de siste kampene? Nei, vi har jo sett de kampene. De har fått dårlig betalt. Ekstremt dårlig betalt. Eksempelvis første kamp i Europa mot Besiktas. Det er et ran. Regelrett et ran. Det er kamper jeg synes de har vært førende i, men grunnen for at kampene blir sånn, det er litt det som jeg var inne på, at det er huller hos de i det defensive. Så jeg tror ikke det har så veldig mye å si om de har 4 uavgjort eller 4 seier. Igjen spiller på hjemmebane, vi skal teste ut hvor vi er nå, og jeg kan garantere at det i hvert fall blir en offensiv tilnærming fra Glimt. En uredd Glimt-utgave. Og så får det bare eller briste litt. Vi går ikke ut her og spiller på et resultat med inngang der vi skal forsvare oss til noe. Vi har en inngang der vi skal angripe oss til en veldig god prestasjon. Og så er det jo høye forventninger til Brygge i Belgia. Det er mye overskrifter nå og press på Ronny Deila. Det at det er minus såpass press, er det noe som kan være en fordel for dere? Nei, det kan ikke jeg forstå. Press er det alltid. Jo større klubb du er trener for, jo mer press er det. Men det jeg ser måten de presterer på, så tror jeg at igjen, det er et lag med veldig stort potensial, så jeg bare håper at de bruker litt lengre tid på å få ut det potensialet. For det er en stor klubb, og det er en klubb som, hvis de får beholde det laget de har nå, kan være et lag som kan være et Champions League-lag om ikke lang tid. TV2 AN og så VG. Vi sto vel sammen da trekninga fant sted, og du sa jo at det var nesten som høgd i stein at det var Klubb Brygge og Hugo. Hvor mange ganger har han vært på tråden nå de siste ukene? Nei, siste meldingen mellom meg og han var jeg som sendte til han, nå må du gå og legge deg, som jeg har sagt før. Og etter det har jeg ikke hørt noe. Jeg vet ikke om det er et dårlig eller godt tegn. Nei, jeg har ikke hatt kontakt med hverken han eller Philip eller noen, så blir veldig kjekt å se de igjen. Rart å ha de på motstanderlaget, men det er
to spillere, altså han og Philip, som vi er ekstremt glad i. Og så unner vi de det aller, aller beste i sin fotballkarriere, men ikke i morgen. Og sånn, det tror jeg er vice versa fra de. Det er vinnerskaller, begge to. Så da legges alt til sides når kampen er i gang. Men det er litt artig for deg også, på en måte, at dette er jo to spillere som har gått Glimt-skolen, som havna ut i Europa, og så blir de plutselig som motstandere til Glimt når det er store Europacupper. Ja, rart. Jeg er jo, altså, hvis du tar litt historikken til disse to spillerne, så var Philip Zinckernagel årets spiller i Norge i 2020, og Hugo var det i 2022. Så det er jo veldig lite overraskende at de tar et nytt steg i sin karriere. Begge to har videreutviklet seg. Og så får nå de svaret på vi føler jo, og jeg føler jo at vi har vært med å forme de litt grann. Men som alltid, så er det de som gjør den største jobben. Det er viktig å understreke. Men begge de, nå er jo Hugo yngre enn Philip, men begge de to mener jeg har et høyt internasjonalt europeisk nivå i seg. Og det jeg har sett av Hugo nå etter han forlot oss, ser veldig lovende ut. Så jeg tror han har kommet en bra klubb, en god trener og et godt apparat som gjør at han kan videreutvikle seg. Tar vi AN og så VG, og så vil se flere spørsmål som hadde vises nå. Bodø nå også, ja. Dere hadde 8 mann ute mot Godset på søndag. Hvordan ser det ut til i morgen? Ja, du er god å telle. Nei, det er jo bedring. Fredrik Bjørkan er frisk. Det er 100% sikkert. Bris begynner å nærme seg. Sørli begynner å nærme seg. Nino er 100% i tropp i morgen. Utrolig gøy. Han har vært ute lang tid. Så bildet er bedre enn det var inn mot Godsekampen, definitivt. Og så kommer vi til å stille med en bra elver i morgen. Og det er jo likt for Brygge og alltid. Du har aldri alle spillerne tilgjengelig. Og det er jo litt dette vi har pratet om når vi skulle gå inn i denne sesongen med de erfaringene vi har fra tidligere sesonger, at du må ha en stor nok gruppe. Og så kan du si at vi har vært litt uheldige, for vi har fått i enkeltposisjoner spillere ut. Men jeg er glad for hver eneste mann som er tilgjengelig, og at det kommer flere til. For det trenger vi i et vi har vært inne i et tøft kampprogram, og det som kommer er, og det vil fortsette å være krevende i helt frem til 14. i 12. Tar vi et spørsmål fra VG Bodø nå, og så Nettavisen, og så setter vi strekk. Ja. Hvor godt kjenner du Ronny Deila sånn personlig? Hva synes du om hans trenerkarriere? Jo, jeg kjenner han litt, og for det første så er han en veldig fin fyr. Godt humør, skaper god stemning rundt seg. En god trener på den måten at han har en tydelig identitet. Han har tatt stegene ut og hatt veldig god suksess. Han fikk jo en tøff start i Celtic, men han tok det steget og lærte sikkert ekstremt mye. Lykkes i USA og har gjort det godt i Belgia. Så en meget dyktig trener, en flott fyr, og en som er en raus fyr på den måten at han kan skryte av andre og snakke positivt om andre, og er også opptatt av å utvikle seg selv og utvikle spillere, og ikke minst så tror jeg han også er veldig opptatt av å utvikle norsk fotball, så selv om han nå jobber i Belgia, men det å ha trenere ute er gunstig for norsk fotball. Kort fra deg da. Ja, du blir ikke inspirert. Det er ikke en nomade som vokser inn i deg. Jo, altså når du flytter fra Bergen til Bodø, så viser jo det at det er en nomade i deg. Jeg er veldig der at jeg trives enormt i Bodø. Med de folkene
så jeg jobber med, og de spillerne og den gruppen vi har, og det, det er for meg nummer en. Så hva som en gang skjer i fremtiden, det, det er jo ingen som vet, men enn så lenge så har det fantastisk i Bodø. Bodø nå. Ikke sikkert alle har fått det med seg midt oppi det supporterbråket, men her om dagen så signerte dere en ny spiller. Hva kan du si om Kasper Høeg, og hva vil han tilføre Bodø-Glimt når han kommer i januar? Veldig kjekt å få han inn på den måten at for meg er han en, han er jo skadet nå, han, det er lenge siden han har spilt, det, så hva nivået han er nå, det er jo ingen som vet, men han, han fikk en veldig spennende start i Stabæk. Han er jo litt typete, han har litt sånn selvtillit, har X-faktor i seg i forhold til kraften i seg, sterk feilvent, bedre fart enn mange vet, sterk på hodet, god på hodet. Og så tror jeg at min første inngang til han er at nå kommer du til en litt annen skole, og hvis du har tatt ut 50% av potensialet ditt, så tror jeg det er maks. Nå er det eneste som er viktig, det er hvordan vi skal ta ut de neste 50%. Og forstå litt hva vår kultur er, hva vår spillestil er, i forhold til å ta ut det potensialet. Det, for det potensialet, det, det, det er det som er spennende. Og så får vi se om vi sammen med han lykkes å få det til. Men det er et grunnmateriale som er kjempespennende. Først og fremst får han frisk. Men sånn er det. Det, det er det interessante med han. Og så blir det spennende å se hvor sulten han er. Da trakk nettavisen spørsmålet sett, Kjetil, så er ettermiddagen din fortsatt ung. Det er vi good. Takk skal dere ha. Tusen takk. Ligeså.